Hei igjen. I denne videoen så skal vi konsentrere oss om den første av disse tre kjerneideene som vi nevnte, altså at vi har begrenset kapasitet til å bearbeide informasjon. Det har jeg lyst til at vi skal kjenne litt på opplevelsen av. I hverdagen så glemmer vi lett disse begrensningene, men i lærings- og undervisningssammenheng så gjør de seg gjeldende, og vi gjør lurt i å forsøke å ta hensyn til dem, tror jeg. Først så hadde jeg tenkt at vi skulle teste oppmerksomheten vår med et spennende lite mordmysterium. Dere finner lenka til den mordfilmen til høyre i dette grensesnittet hvis dere trykker på infoknappen nede til høyre. Sett denne videoen her på pause og ta en titt på filmen bak lenka. Fiffi, hva? De fleste som ser denne filmen legger typisk ikke merke til mer enn kanskje en eller to forandringer. Hva sier dette oss egentlig, og hva betyr det for undervisning og læring? I hverdagen så vandrer vi rundt med en opplevelse av å ha en stabil og komplett oversikt over hva som foregår i omgivelsene våre. Denne filmen viser med tydelighet at det er en illusjon. Faktum er at nesten all den informasjonen som kommer til oss via sansene våre, blir filtrert bort av oppmerksomheten. Oppmerksomheten fungerer som en utvelgelsesmekanisme. Litt forenklet så kan vi si at konsekvensen av det er at det vi til enhver tid retter oppmerksomheten mot, det legger vi merke til, det får vi med oss, og det kan vi bearbeide videre i arbeidshukommelsen. Alt det andre, det blir i praksis borte for oss. Dette gjelder selvsagt like så mye i læringssammenheng som i alle andre sammenhenger. Og når vi vet det, så blir det veldig interessant å spørre seg, hva er det som bestemmer hvor oppmerksomheten retter seg? Et nyttig begrepspar når vi snakker om kontroll av oppmerksomheten er bottom-up og top-down prosesser. Bottom-up-kontroll, eller stimulus-drevet kontroll, handler om at oppmerksomheten vår nærmest automatisk trekkes mot visse typer stimuli. Stikkord her kan være ting som skiller seg ut, litt plutselige endringer eller bevegelser, brå lyder eller lignende. Dette er helt banalt og noe vi egentlig alle vet. Og kanskje er det så banalt og selvfølgelig at vi har en tendens til å glemme det. Jeg tror vi litt for ofte rigger oss til med miljøer rundt læringen vår som egentlig er nokså fulle av stimuli som er irrelevante for læringsoppgaven. Det er ikke så lurt. Når vi jobber med å lære oss noe, så vil det som hovedregel være sånn at i den grad oppmerksomheten trekkes mot irrelevante stimuli, så hemmer det mulighetene våre for å lære. Men så er det jo også sånn at oppmerksomheten i noen grad styres ovenifra og ned. Her er det fremfor alt våre mål og vår motivasjon som spiller inn. Hvis vi vet hvor vi skal hen, så er det lettere å vite hva vi skal se etter, hva skal vi konsentrere oss om, og det blir også i noen grad lettere for oss å ignorere irrelevante distraksjoner. Implikasjonen for oss som undervisere er at vi kan hjelpe våre studenter til å styre oppmerksomheten deres ved å bidra til at de har klare og konkrete mål for læringsoppgavene de må gjennom. Sånne mål har andre fordeler også, men det skal vi komme tilbake til i den siste videoen. Så langt så har vi lært om oppmerksomheten at den siler bort det aller meste av den informasjonen som er tilgjengelig for oss, og at vi kan bidra til å bruke denne begrensede ressursen godt ved å tenke på hva som styrer oppmerksomheten ovenfra og ned, og nedenfra og opp. Men det er også en annen egenskap ved oppmerksomheten som har betydning for læring. Oppmerksomheten er nemlig begrenset også på en annen måte. Det å opprettholde vedvarende fokusert oppmerksomhet over tid, det vi kaller konsentrasjon, gjør at vi relativt raskt, litt upresist sagt, blir sliten i oppmerksomheten. Dette gjelder særlig hvis det vi retter den mot er litt sånn monotont og stillestående, som si en forelesning. Da blir oppmerksomheten lettere et offer for indre eller ytre distraksjoner, med den følgen selvsagt, at vi får med oss mye mindre av det vi egentlig gjerne vil og skal konsentrere oss om. Hvor mye tid er det snakk om? Vel, anslagene i litteraturen varierer litt, men antagelig er det snakk om noe sånt som 10-20 minutter. Etter en sånn periode så vil selv de mest motiverte oppleve at oppmerksomheten glipper og tankene begynner å vandre.
En helt åpenbar implikasjon av dette at 2 ganger 45 minutter med sammenhengende enveis forelesning for studenter som stort sett passive, det vil utfordre konsentrasjonsevnen langt utover det naturlige bristepunktet. Så, da har vi sagt litt om hvordan denne ideen om begrenset informasjonsbearbeidingskapasitet knyttet til hvordan oppmerksomheten vår fungerer. Men begrenset kapasitet også et utpreget kjennetegn ved arbeidshukommelsen vår. Dette hadde jeg også lyst til at vi skulle kjenne litt på, så nå skal vi prøve oss på en liten test av arbeidshukommelseskapasitet. Den testen kalles gjerne for tallspenn, og den foregår på det viset at den som tester, som i dette tilfellet meg, leser opp en serie med siffer. Umiddelbart etterpå så skal den som testes, som i dette tilfellet dere, gjenta de samme tallene i den samme rekkefølgen. For å gjøre dette litt lettere for dere, så skal dere også få se tallene mens jeg leser dem opp, men samtidig gjør jeg det litt vanskeligere enn det vanligvis ved at dere får se ganske mange tall på en gang. Jeg tar bort tallene med en gang jeg har lest dem opp, og oppgaven altså for dere å forsøke å holde tallene i arbeidshukommelsen lenge nok til at dere kan notere dem ned etterpå. Ha gjerne en penn og notatpapir klar før vi begynner, sånn at dere kan notere med en gang tallene forsvinner. Dere må ikke notere før jeg ferdig med å lese opp tallene, og dere må selvfølgelig heller ikke jukse ved å pause videoen før jeg ferdig med å lese. Men vente med det til jeg sier ifra. Klar? Ok, da setter vi i gang. Her tallene. 0, 9, 0, 4, 1, 9, 8, 4, 2, 6, 1, 7. Sånn, vær så god, noter. Sett videoen på pause et øyeblikk. Var det vanskelig? Her fasiten. Dette var en serie på hele 12 siffer. Det vanligvis langt over arbeidshukommelseskapasiteten vår. Den regnes for å være på en 2-4 informasjonsenheter i de fleste sammenhenger, kanskje omtrent 5-6-7 i sånne sammenhenger som med denne tallspennoppgaven. De færreste klarer å holde fast på så mange siffer som 12 og gjengi dem korrekt etterpå. Og den følelsen som vi får når vi forsøker på det og mislykkes, det følelsen av en overbelastet arbeidshukommelse. Den følelsen oppstår når det kommer imot oss en strøm av informasjon, og vi ikke får tid til å bearbeide den før det kommer noe mer og liksom dytter ut igjen det forrige som vi forsøkte å holde fast i. Dette noe vi som undervisere nok dessverre av og til kommer i skade for å påføre våre studenter. Og det nok en grunn også til at vi bør tenke nøye gjennom hvordan vi porsjonerer og segmenterer øktene våre når vi underviser. Hvis vi i tillegg her regner inn konsekvensene av en litt sliten konsentrasjon oppå dette igjen, så det kanskje ikke så veldig rart at vi av og til opplever at studentene våre tilsynelatende ikke får med seg så veldig mye av det vi forsøker å formidle. Men det et par andre viktige poenger knyttet til denne demonstrasjonen. Det nemlig noen som klarer det, eller i hvert fall nesten klarer å gjengi talerekka. Og når jeg spør dem hvordan de klarer det, så svarer de uten unntak noe i retning av at de har funnet mønstre i tallene. De har funnet en måte å organisere eller strukturere informasjonen på, sånn at de liksom kan klumpe den sammen i litt større enheter. Ta en titt på disse tallene igjen. Her det flere mulige mønstre. De fire første tallene her en nok så velkjent dato fra norsk historie. De fire neste kan kanskje være et årstall, og attpåtil ett som titelen på en berømt roman. De siste mer obskure, men de også verdensrekorden på 10 000 meter på bane. Tenk nå over følgende. Hvor mye lettere hadde det vært for dere å klare denne oppgaven hvis jeg hadde gjort dere oppmerksom på hva slags mønstre som skjulte seg i disse tallene på forhånd? Ganske mye enklere, ja. Det helt sikkert. Så. Vi har sett at arbeidshukommelsen har veldig begrenset kapasitet. Vi har også sett at vi kan bidra til å utvide den kapasiteten midlertidig ved å finne mønstre, strukturer, en organisering
I den informasjonen vi skal arbeide med. Det et viktig poeng til vi skal ta med oss før vi forlater denne ideen om kapasitetsbegrensning. Og da må vi ta en titt på denne kognitive arkitekturen vår igjen, og på arbeidshukommelsen. Uten å gå I for mye detalj, så det verdt å nevne her, tror jeg, at litt ulike typer informasjon I noen grad bearbeides av litt ulike undersystemer. Det betyr I praksis at vi kan få plass til mer I arbeidshukommelsen hvis vi benytter både en verbal og en visuospatial presentasjonsmodus for det samme budskapet. Og helst da med informasjonen sammenstilt på en sånn måte at de to informasjonstypene støtter hverandre. Det betyr også at vi må unngå å presentere for mye verbal informasjon visuelt samtidig med at vi snakker. For da vil folk prøve å lese det de ser på skjermen, samtidig som de forsøker å høre på det vi sier. Og med mindre vi sier nøyaktig og ordrett det som står der, I hvilket fall det vi sier typisk overflødig, så vil dette føre til en konkurranse om kapasiteten I det verbale undersystemet av arbeidshukommelsen. Og da får vi en sånn vond overbelastning som vi opplevde I tallspenn-demonstrasjonen. Så altså lite tekst på slides og sånn, helst bare stikkord, og heller figurer som viser strukturen I stoffet på en eller annen måte, hvis mulig.